Hei alle sammen! Da det endelig på tide med en ny vlogg. Som dere ser bak meg her, bilen ikke her. Den borte for litt ombygging. Og i dag har jeg fått en telefon for at bilen ferdig. Så nå tenkte jeg å stikke ut og hekte på min VIP Transport Brian James henger og dra henten. Jeg vet mange av dere har gjettet og tror at den på lakering. Det den altså ikke, det faktisk helt sant. Det får dere se nå snart. Men det gjort noe annet med bilen, da, som ganske, ganske gromt. Så da tenkte jeg at vi setter på hengeren, og så stikker vi opp og henter den. I verste bak meg her står bilen, så skal vi se. Det ikke sikkert eieren vil at jeg skal filme der inne, for det litt... Litt forskjellige oppdrag der for andre biler og diverse, så det ikke sikkert andre kunder har lyst til å bli filmet. Men i så fall så skal vi smekke inn bilen i hengeren, og så får vi se. Da bilen i hengeren, og jeg på vei tilbake til verkstedet. Det var to andre biler der inne, så jeg kunne ikke filme der. Men det egentlig greit, det skal jeg respektere. Han ganske profesjonell, så det helt i orden. Men i så fall, på vei tilbake til verkstedet nå. Da har vi endelig fått bilen tilbake i garasjen, men dessverre så må jeg holde dere på pinnebenken litt til, fordi de delene som laget i bilen, de ikke helt ferdige. Men vi fikk i hvert fall tilbake bilen, så nå det bare siste rest. Så nærmere helgen skal jeg love dere å vise dere hva som har blitt laget. Så ikke glem å følge med, lik filmen, abonner på kanalen, så ses vi!